kanskje klina litt der og da. Ja. Og det var med en annen, det var ikke noen av de som du hadde klina med tidligere. Nei, det var fire forskjellige, så... Mm. Ja, du å være veldig aseksuell da, så jeg føler at jeg fikk det en bra kveld. Hallo på do! Hei, hei! Vi er to forkjølet drittunger ifølge Linus, så... Ja. Barnehagebarn. Barnehagebarn, vi er forkjølet. Det er høst. Det er kaldt. Vi blir fortsatt ikke friske. Og... Det suger. Det var det. Jeg har besøket Milla igjen. Ja. Fordi vi har veldig bra dynamikk. Ja. Det synes jeg. Ja, det synes jeg også. Selv om jeg var litt klein, men det begynner å bli bedre nå. Men hvis du er klein, så er også jeg klein. Ja, men jeg er ikke klein nå. Vi er jo like. Ja. Vi gjør alt sammen. Jeg er mest klein over denne episoden som kom ut i dag med fingrehistorien. Jeg har gått rundt og tenkt på det. Jeg er så redd mamma skal høre. Eller familie, at de bare vet. Ja, men hvorfor? Altså, mamma også var sånn, du skulle si fra. Jeg bare, ja, men jeg tror ikke det her er noe for deg, nei. Mamma. Du som sa når jeg begynte å snakke om sex på YouTube for noen år siden, at det var dumt. Ja, det er sant. Så tror jeg hun skal... Og alle fingre vel en gang iblant. Ja. Hvis en gang iblant er... Jeg synes det er litt lite, ja. Ja, hver dag. Ja, kanskje hver time. Men ja, vi har hatt en heidundrandes helg. Ja. Nå har vi vært flyfiller, for å si det sånn. Jeg har ikke, du nei, har... Nei, men du har kjæreste da, hva skal du gjøre? Men det har vært mye ute i det siste, jeg føler at liksom hver episode så er sånn, han var på fylla. Ja, men det er jo det eneste vi snakker om. Ja. Jeg bare, om vi har vært på fylla, hva som har skjedd. Mm. Men nå er det faktisk noe juicy som har kommet fra en fylla. Mm. Fortell, madame. Jeg får puls. Fordi vi var i bursdag til tvillingsøstrene våre, alt jeg må si. Kasper og Jesper ja. Skulle feire bursdag, og gutta var ganske fulle når vi kom dit. Ja. Klokka 6-7. Ja, fordi vi ble egentlig invitert dit klokka 5. Ja, ja vi var det klokka 6 kanskje. Ja, vi var vel nesten nærmere 6:30 egentlig. Fashionable late. Nei, men altså, det ligger ikke i mitt tidsregime å dra på fors klokka 5 nei. Før klokka 6, beklager. Nei. Så det så ut som de hadde holdt på i mange timer når vi kom, i hvert fall. Og det lukta så dritt. Å oh, ja, det har vi snakket om. Fy faen, oh, når vi kom Gud. Inn der. Vi måtte ta oss pustepause og åpne opp utgangsdøra for å bare puste. Og jeg var sånn, hvis ikke det hadde vært for at det var bursdag, så hadde jeg dratt hjem. Men beskriv hva det lukta. Fordi det var liksom blanding av rap, tåfis, spy, bæsj. Oi. Ja, men det var sånn intens lukt, sånn svei i nesa, du vet, når det svir når du drar det. Ja, men det lukta veldig tåfis, det lukta veldig svette, sånn ja. Søt svette, og så lukta det råttende appelsin av ja, det var det det var. Så drittlukt at vi måtte stelle oss med utgangsdøra åpen, men vi gikk ja. Inn. Hva skjedde videre derfra? Det var beer pong. Ja, og fotballkamp. Ja, og vi kastet oss over som to gærne pappaer. Ja. På ekte. Men vi var gode på beer pong. Du var kanskje det, eller jeg hadde en runde hvor jeg var litt god, men de andre de bare knulla meg av. Var ikke full nok. Nei, men og så ble jeg full nok, og så ble jeg for full. Så det var bare når jeg var full nok at jeg klarte. Ja, for vi jentene holdt sammen i starten av festen, og så mistet vi hverandre. Jo, og så mistet vi hverandre ute i festen. Og da stod jeg og spilte beer pong. Ja, ok, men kan jeg bare fortelle en ting først? Ja. Som jeg ville snakke om. Ja. At jeg synes at det var veldig hyggelig å være med dem igjen, fordi jeg følte at jeg endelig kunne være meg selv. Ja. Eller ikke at jeg ikke kan være meg selv med andre, men det har vært så mange happenings og sånt, hvor jeg har liksom vært litt ukomfortabel fordi jeg ikke er trygg i en gruppe. Mm. Ikke kjenner det godt nok. Og det var som at hele personligheten min bare blomstret. Ja, men jeg hadde så gøy, jeg. Det var så hyggelig å være med alle sammen igjen, og alle gutta, når de har drivet og ditchet oss litt i det siste, men endelig sa de ja. Ja, herregud, de leker så hardt i GTA. Ja. Selv om de ikke får seg så mye annet. Eller kanskje... Eller kanskje i går, nei, på lørdagen gjorde de det. Ja. Nei, ja, vi spilte vel beer pong igjen, sånn, men, eller vi var der vel en time, en og en halv time. Ja. Og så var jeg borte da. Ja, fordi da stod jeg og spilte beer pong, og så kom plutselig Rebecca fra kjøkkenet og sier, jeg har sett noe fra vinduet på kjøkkenet, vi må si fra at jeg har Amalie nå. Og jeg bare, åh, da var det panic-modus. Kjappet oss bort til det rommet hvor jeg hadde hørt du var.
og måtte si fra at dere må slutte med det dere gjør, fordi vi ser det fra kjøkkenvinduet. Fortell, hva skjedde? Nei, jeg bare klina litt da. Og det var jævlig digg å kline litt igjen. Jeg har ikke klina siden sist jeg hadde sex, tror jeg. Og det Nei, var jo 17. mai. Nei, det sant. Så, men også det rare var at jeg var ikke så full da. Nei. Men jeg ble bare invitert. Ja, for jeg tenkte når jeg hørte det først at du var borte med den personen, så tenkte jeg, ja, mamma, jeg er jo ikke så full, eller sånn. Ikke at den personen stygg, men jeg tenkte, nei. Du var ikke så full at det var på det stadiet egentlig. Nei, for dette jo en person som jeg har en tendens til å bli dratt til når jeg drikker, og på samme sted som han. Det en eller annen klinekjemi. Veldig kjekk fyr da. Ja, ja, og vi bare pleier å kline litt hver gang vi møtes egentlig. Ja. Hver gang vi møter på butikken nedre også. Se på det. Møter på Kiwin og bare, åh, det er det. Gud. Du hadde tatt seg vidt her. Så bra selvtillit har jeg ikke, Edru, altså. Nei, men jeg fikk en invitasjon om å komme og prate litt. Ja. Hvorfor trodde jeg på det? Ja, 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 men han er sånn. Ja, ja, han er litt sånn sexy. Og du visste vel det litt også? Ja, eller jeg var sånn. Jeg hadde drukket to øl, kanskje. Og du var jo rusten da. Ja, jeg var rusten ut av gamet. Altså, ikke veterinær, men veteran. Veterinær. Ah, nei, så det ble litt klinings... Det var egentlig bare det, vi lå og klina der. Mm. Og så begynte kanskje å åpne litt knapper på skjorta mi. Ja, og det var da Rebecca sa ifra. Ja, og så... Det gøyeste er at Rebecca filmet der også. Ja. Men bare for å vise, men det var ikke noe ille film, men hun bare viste sånn her, så det så vi liksom. Ja, hun må sende meg det faktisk. Ja, hun må det. Åh, men det var ikke noe farlig. Men jeg blir så flau av å se videoer av meg selv. Jeg blir så flau over å egentlig kysse med noen offentlig. Mm. Eller, altså at folk skal se meg kysse, det er noe av det... mest ukomfortabel jeg vet om. Ja. Og så i tillegg da, når jeg sitter der oppe og har med buksa på da, ja, med å liksom slenge på håret på den videoen, jeg ville egentlig ikke se det, men så var det sånn, enten så ser jeg noen jeg er full, eller så ser jeg den i morgen. Men det var ikke ille, du så nesten ingenting. Jeg har puls, det dunker faktisk. I går slo jeg tenkte så mye på hele den dagen, jeg var liksom fylla angst på en måte. Nei, men ikke av det. Nei, men... Fordi at det gøyeste var... Åh, det var gøy. Fordi du var... Eller, det er jo ikke... De gutta vi var med... Vi var jo de tre eneste jentene der. Ja, og så har vi jo... Eller, jeg har noen historie med noen av de, hvor det har vært... hva skal jeg si? Hvordan skal jeg si det på en ok måte? At en av de i hvert fall har likt meg, tror jeg. Ja. Vært interessert, ja, og jeg har ikke vært... Men dere har kysset litt og sånn før dere har vel? Overnatta sammen. Ja. Pyjamasparty. Pyjamasparty. Bare liksom sovet sammen. Jeg har vært veldig... Jeg tror jeg har sovet med flere enn jeg ligger med, faktisk. Ja. Ja, men det er ikke så rart i sammen. Legg ut. Men det er mange gutter jeg kun har sovet med, ja, som ikke har rørt, liksom. Ja, ja, fortell. Så vi, jeg og en kompis, stod og skikket utover dansegulvet. Dansegulvet der inne. Og da ser jeg liksom at du står og kliner med han ene. Nei, jeg kliner ikke. Jeg åpnet litt kjeft. Ja, men... du stod stille, men han klinet med deg. Han tok tak rundt trynet ditt, og vi bare, ei, fett. Men så ser jeg øynene dine som skikker på meg her sånn, nei, liksom. Det er ikke fett. Nei, du var liksom sånn, nei. Så jeg klarte etter hvert liksom å danse meg litt bak deg. Men da kommer en annen av de kompisene som også er full, og presterer å begynne å kline meg da, og holde fast i trynet ditt. Husker du ikke det? Hvem var det da? Jeg kan ikke si navnet. Nei. Eller jeg kan jo si det. Du bare klipper det bort. Ja, jeg piper over siden. Husker du ikke det? Han tok tak rundt trynet ditt i det jeg danset med deg. Vi hadde akkurat kommet bort fra han andre, og du sa, å, takk for det, liksom. Men da kommer han andre og kline med deg. Og så var det sånn, du, og vi fikk jo et latt. Liksom. Ja, og vi fikk jo så lattekrampe, at vi bare, vet du hva, nå går vi inn på det rommet. Jo, og i det vi går inn døra på det soverommet, så kommer det to gutter og kysser oss i panna her, og vi bare legger oss ned og bare, nei, nå holder det. Å, jeg følte meg så som en sexarbeider, ikke ordet. Klinearbeider. Først vært inn på rommet en evighet. Jeg trodde klokka var 10, klokka var 8.
8. Ja. Och jag bara Jesus Christ, nu måste jag ut. Ja. Det här är bara det är för tidigt. Åh fan. Och så går jag ut och dansar lite swing med han här andra då som plötsligt ska hysa med mig tre gånger och jag bara nej och så säger namnet och så bara dö inte liksom. Och ja. Bara varför kan Bellissimo. Och så kommer han andra igen. Som han var väldigt full men han bara det var som att han så att du var ledig och bara tog tak runt trynet. Jag var på jobb då. Jag tänkte ja ja, då får väl jag också slänga mig på. Och så går vi in på rummet för att liksom slappa lite och bara nu vi snacka lite. Ja. Och så bara får vi kyss i pannan. Vi bara nej. Och det bara jo vad sker? Vad sker? Sorry. Du bara la oss ner där och bara fy fan vad skedde nettopp? Det var jävligt gøy då. Det var en jävligt gøy kväll. Oh. Och jag följde vi var där en evighet. Ja. Mm-hmm. Vi var det. Det var så gøy och liksom bara ha lite sån hemmafest känslan igen. Jag ville egentligen bara vara där men folk ville på byn så då ja, och så drog vi på byn. Ja. Och så vad var det första stället vi prövade? Louise. Ja. Men då sa vakten att det tog 2 timmar i kö och det gadd inte jag. Och väldigt många av de var med var lite för fulla. Ja. Jag för de gutta de vet inte hur de ska dricka roligt över längre tid så de var balledrita så vi var sån det eneste stedet vi kan komme inn er Heidis. Ja. Så da ble det Heidis, og vi kom inn. Ja, men den køen på Heidis den forundrer meg hver gang. Altså, ja. Det går jo fortere enn katta i sekken. Ja, ja, ja. Det går så fort. Men han ene kom ikke inn da, stakkar. Ja, men det er jo ikke noe nytt heller da, vi visste jo det. Ja, så det var liksom, men vi andre koste oss veldig på Heidis. Ja, ja. Men det er jo egentlig ikke det stedet jeg vil på, og når jeg ser ettertida Camilla var sånn, på lørdag kom vi på alle utstedene jeg vil, liksom at det var ingen kø på noen utsted. Det, vi dro på Heidis. Ja, men hvorfor? Ja, men det tror jeg ikke noe på. Jo, vi var på 3 forskjellige utsteder på samme kveld. Ja, men det, ja, jeg så det. Jeg skjønner ikke det. Fordi når Nei. Vi har vært på Jung, så har ja. Vi stått i kø i en evighet. Ja. Hver gang, uansett når vi er der. Ja. Altså, vi har prøvd mye forskjellig. Altså, vi har prøvd ja. Klokka 10, 11 og 12 og 12:30. Altså, ja. Alle gangene. Men vi tok Heidis. Ja, og så klinet jeg litt der og da. Ja. Och det var med en annan, det var inte någon av de som du hade klinat med tidigare. Nej, det var 4 forskjellige så. Mm. Ja, du var väldigt väldigt asexuell då så för att jag fick den brak. Åh, oh, det är så koseligt. Och så den sista tog jag med hem då. Ja. Men det var bara overnatting. Det var pyjamasparty. Åh, och det gøyeste som skedde, vi drog hem om till den personen du skulle sova hos och på väg på bussen då. Fordi vi skulle fikse kebab på vei til deg. Ja. Og når vi skulle... Og jeg har skrevet det ned på telefonen faktisk. Okay. Du husker det, fordi vi hadde så latterkrampe. Skal vi se. Jeg skrev... Fall på en høy jente på bussen. Så sorry. Når vi tok bussen... Vi tok bussen og skulle kjøpe oss kebab. Og jeg ser... Fordi det var liksom ved rundkjøringen på Bislett liksom... Och den är ju ganska krapp eller sån det är en lång rundkörning. Och jag ser jag står och kikar Amalie i öja och vi står och pratar om ett land så ser jag att du plötsligt håller dig fast. Så skönte jag inte varför du hållt dig fast för vi stod på bussen. Ja. Men så skönte jag ju det när den bussen började att svinga. Och jag faller. Jag ser dig. Ja, men så jag bara faller bakover. Ja, men jag måste snu mig för att på tisse på mig latter. Och så en av jentene som sitter. Och så hon faller ju på magen så hon ligger på magen över en väninna i sete så jag ligger liksom upp på ryggen hennes och jag bara sorry bara det går bra. Jag bara går bra du ligger på magen i sete med trynet liksom i bussvinduet och jag var så flau men heldigvis skulle vara på nästa stopp men jag bara du måste hjälpa mig upp och vi bara stod och lo vid busstoppet. Men det ligger ju på den så jag att du bara lå på magen eller något. Jag flög. I den fyrhjärna ledde upp på magen upp på en annan som ligger ner. Jag bara sorry. Och så gick jag av bussen så bussen började säga sorry till en jente som inte hade varit med på det hela. Jag bara ursäkta, det var inte mig. Jag bara jo men seriöst ursäkta, det var inte meningen. Men den kebaben smakte dritt. Ja, Bislett kebab, vanlig kebab. Ja, fy faen, nei. Den ettersmaken holdt hele søndagen. Det var helt for jævlig. Og jeg hadde dårlig luktesans i tillegg, så vet du, når du bare plutselig får sånne små sånne der sniff ja. Av liksom en lukt. Ja, fy faen, men den var jævlig. Jeg spiste bare 2 biter av den, og så ga jeg opp. Nei. Jeg glemte til og med at det var pita brød. Den fant jeg hos Simen dagen etter. Hæ? Hva da har du... Og jeg har kebab-tallerken. Jeg trodde du hadde kebab i pita. Og du tatt
kjøpte ut pitabrød, bare helt hele kebaben opp I boksen. Og glemte pitabrød. Lagt pitabrød I kjøleskapet eller noe. Men han vi satt på med hjem, vi tok jo taxi med han hjem, og han endte faktisk med å kaste kebaben ut av døra på taxien. Han spurte taxisjåføren, kan du lukte på han? Så lukta taxisjåføren på han og sa at det lukte bensin. Så han ba, jeg helt enig, så han åpnet opp bildøra, slangen ut, og så fikk han boller av sjåføren. Han ba, jeg har noen boller her, og så fikk han bollene I stedet for. Jeg bare... Simon? Nei, Sjøpitz. Åja. Så han endte med å slenge ut av døra. Jeg bare, så jævlig var han ikke, men den var ikke god heller. Åja, dere kjørte med han? Ja. Åja, det fikk jo ikke jeg med meg. Åja, nei, nei, fikk ikke med det. Dere skulle jo egentlig være med I taxien vår. Åja. Ja, ja. Hvorfor gjorde vi ikke det? Nei, fordi det, vi var alt for mange. Ja, en annen ting. Vi skulle ta taxi fra Karl Johan. Ja, jeg var sikker på at det var en vanlig femsetebil. Og jeg bare, ja, ja, Simon. De har sagt ja til alle, så nå må du ligge I bagasjerommet. Simon kjæresten til Milda. Men så var det 7 seter. Ja, så han bare klappet ned seten, og dere fikk sitte bak I dere. Og jeg bare, hæ? Jeg ble også bare sånn, nei, jeg gidder ikke å være med på at Simon skal ligge I bagasjerommet, men så bare, var det plutselig masse seter bak som ikke hadde merket det, jeg bare, wow. Det var en bitteliten 20-seter, ja. Faen meg catfish. Og du satt der bak. Ja, ja. Simon hadde vært sånn, du kan sitte foran, du bare, nei, nei, jeg, det gøy å sitte bak. Jeg husker ikke en dritt av nesten, altså jeg husker hele kvelden, men ja. Jeg drakk tequila da, vet du. Ja. Det gjorde jo du også. Mm. Hadde med ikke meg så god mye, flaska. Men, eller jo litt, men du endte jo med å bare dele ut resten. Ja, for jeg skjønte at jeg kommer ikke til å få den, hente den igjen senere uansett. Nei. Så, men, nei, men da blir jeg jo sånn da. Så det som skal til for at jeg ikke aseksuell, at jeg skal drikke tequila. Ja. Så det det eneste som funker. For jeg har tenkt litt på det sånn, jeg aseksuell? Jeg har sett masse sånn, du vet, TikTok får sånne algoritmer. Ja. Og så plutselig jeg inne I aseksuelle algoritmer. Så du har tenkt at du det? Ja, men sånn. Hvem var det som sa det? Det var en eller annen som... Jo, Riley... Nei, ikke Riley... Lana Rhodes. Hun eks-pornostjerne. Hun fra Euphoria? Nei. Nei. Hun her veldig... Ja, nå skal ikke jeg si merkene, eller hva skal jeg si, produksjonsselskap etter det ja. Pornogreiene der. Men hun veldig alle gutters drøm. Mm. Og hun snakket om I en podcast... at hun egentlig aldri har likt å ha sex. Ja. Hun har ikke noe særlig sex til vanlig, liksom. Ja. For hun aseksuell. Hun finner veldig få folk attraktive. Det skal mye til for at hun ligger med noen. Og hun tenker liksom ikke egentlig så mye på sex. Jeg bare... Hvis det det som aseksuell, så jeg kanskje det. Nei. Men jeg tror jeg for jeg snakket med Victoria Skau om det, at det noe annet. Husker ikke helt hva det heter, men sånn aseksuell greier. Ja. Som sånn at... man ikke på en måte kåt eller interessert I å ligge med andre med mindre du har en connection med noen ja, men det stemmer så det har jeg nok ja, det har du nok virket ikke sånn på lørdag men da har du relasjon til alle de da men... nei, men jeg må jo imponere litt av noen ganger så må jeg jo bare forbause folk litt sånn, være litt genert en måned litt mystisk og så plutselig gå tunga I kjatt på alle sammen Åh. Men det blir mye hjemmefest fremover nå så jeg gleder meg ja, da blir det mye klinning på meg ja, så du klinner med alle du Nei, men på ekte, det så lenge siden jeg har følt på en sånn hjemmefest, 9. klasse, 8. klasse opplegg. Ja. Ja, ikke drikk så tidlig da, men ja, jeg gjorde det da. Ja. Whoops. Whoopsie. Stay in school and just drink juice. Men kapper sånne. Juice. Ja. Men det minnte meg om det når det var liksom ulovlig å dra på fest, og så drakk du, og så klina du med folk, og så var du helt sånn, det var så spennende. Ja. Det var liksom sånn. Det var skikkelig sånn der nostalgi. Ja, herregud, da må vi få til mer av det på fester. Ja, men jeg føler ikke at jeg var helt desperat heller. Nei. Jeg bare kom til meg. Du bare altså. Kom til deg faktisk, du gjorde det. Ut fra det jeg så hvertfall, så kom du bare til deg. Ja, jeg fornøyd med det. Ja. Det har du noe mer å tilføye? Nei, ikke noe fra lørdagen. Nei. Vi kan jo ta noen... Jeg tenkte at vi kan ta noen fun facts, fordi... Jeg føler at den podden her skal være sånn at man blir ordentlig kjent, sånn, for jeg føler på YouTube og Instagram og I hvert fall TikTok, alt skal gå så fort nå. Det sånn, altså, mest mulig informasjon på kortest tid, at jeg føler at hvis ikke du sier noe interessant innen den første setningen på TikTok, så blar folk videre. Liksom. Ja. Og jeg merker selv, jeg tar meg selv og gjør det samme. Liksom. Ja, jo. Og de videoene du sender meg på TikTok alt for lange, og så ser jeg ikke på de som for lange. Det så mange du sender meg som varer så lenge at jeg blir sånn, men
Vad tror du om mig? Ah, okej, okay, då ska jag bara sända sån morsom med Katrin Jul då. Ja, sån 3 sekunder. Sån 3 sekunder. Sån fucka sång. Ja. Nej, så jag vill ju att den podden här ska vara sån att man blir ordentligt känt med oss mm. och att man ska kunna snacka länge och bli ordentligt känt för vi snackar länge mm. och mycket. Ja. Så vi har förberett någon fun facts om oss själv så take it away, Milla. Men jag förlåt att jag har någon fun, det får du bara facts. Fun facts, let's go. Ja, jag spurte vänner mina på story. Har du vänner? Ja, heldig. Ja, var det jag? Jag vet det. Jag vet det. Okej. Okay. Att jag liker inte grönsaker och vatten. Katrin menade att jag inte likte mat. Jag bara, liker mat. Du liker inte mat. Men det är inte en fun fact, det är bara en fact om mig att jag... Ja, det är tråkig fact. Ja. Det är bara skipt för dig. Ja, jag vet inte om det är skipt eller gøy, ja, men ja. Ja. Och så är det en annan en, att jag var med i Grottas-filmen. Den var du? Ja. Jag blir i stan. Den där när du skulle finna mineralvatten på gården. Så var jag med, hoppade rätt i höje på Grottas-filmen. Hoppade du i höje på Grottas-filmen? Ja. Spilt in i Andebu, vet du. Visste ikke at jeg sitter her med en kjendis? Nei. Jeg var faktisk på en reklame for Statens Vegvesen nå. Nei, kutt ut. Jo. Så sånn er det. Skulle jo sagt, jeg har valgt riktig veninne. Ja. Vært i bransjen lenge, vet du. Det skal jeg høsle da for resten av livet ditt. Hvordan var det? Hva var opplevelsen? Har du traumer? Jeg begynte å bli kjent igjen overalt hvor jeg gikk. Ja. Så det var det kjipeste, men bortsett fra det, gøy. Ja. Men det ikke noe at du ser meg i Grottas-filmen. Jeg bare hopper akkurat til høy i det de filmer meg. Ja. Det beste hadde vært at du hadde hatt en rolle. Ja. At jeg var grine eller noe. Du, det er så lenge siden jeg har sett gråta, så jeg, oh, ja, jeg klarer ikke. Jeg er sånn som, når du kommer jul, så ser jeg alle Harry Potter-filmene. Du ser på gråta. Men er det sånn at folk vet hva gråta er? Ja. Ja, men det er ikke bare Andebu Vestfold-greie. Nei, Linus, vet du... Han er jo fra Larvik. Det er en grå traktor. En grå traktotass. Ja, med det var egentlig... bondegård... Jeg husker ikke så mye av det nå, men den gråtassen lever da, den traktoren. Ja. Den har jeg også sett i virkeligheten, så når jeg så den første gang, den originalen, så ble jeg veldig stert. Wow. Og så er jeg halvt latvis da. Ikke at det er så fun fact, men det er litt gøy. Si noe. Så alle sier når de er fra et annet land. Si ja. Kan du si jeg elsker deg? Men si... greier det at jeg skjønner latvis, og jeg skjønner hva folk sier, og familien min latvis er veldig flinke til å liksom spørre meg om ja og nei spørsmål. Mm-hmm. Så jeg klarer å svare på en måte. Men jeg klarer ikke å si eller bygge opp setninger selv. Nei. Så nei. Men du, kan du si kakabixis, hva heter det? Ja, kakabixis. Det var det et av de første tingene jeg lærte meg. Bæsj i buksa heter det. Fordi han sier var lillebroren min. Han har en kompis som heter Lauris, som også er latvisk. Ja, det er gøy. Men han kan det jo bra, da. Han kan jo latvisk. Jeg vet ikke hva han har blitt tvingt å si, men... Når han snakket latvisk med meg sist, så fikk jeg sånn hjemmefølelse. Jeg bare, åh, ja, han er dritsøt, vet du. Så koselig. Ja, for da var mamma og de latvisk, og jeg hadde litt sånn hjemmelengse, var litt lei meg fordi mamma var der, og så snakket han latvisk, så ble det sånn, wow, han er så søt. En imponerende 0-3-er, altså. Ja, veldig. Ja. Men du, da, fun facts. Ja, skal vi se. Jeg har en som jeg husker da. Fordi det er jo veldig mye morsomt som har skjedd med meg i oppveksten. Ja. Mye syke ting. Jeg ble født. Oi, det er en fun fact. Jeg ble født feil vei. Ja. Det er spennstig, og mamma slapp å ta keisersnitt. Det er en bragd i seg selv. Ja. Føler mange må det når jeg kommer med stumpen først. Men jeg fikk også høre at jeg var veldig pen da når jeg kom ut først. Nei, kom ut først. Med rumpa. Ja. Videre da, så fikk jeg hofteleddsdysplasi, som du også hadde. Ja, same. Same. Så da lå jeg med sånn puteskinne opplegg i et halvt år, og så når jeg endelig var kvitt den, da brakk jeg visst beinet da. Var det ikke begge? Nei. Jeg har alltid trodde det har vært begge. Åh, nei. Det var bare det ene, fordi det som skjedde er litt trist da. Fy faen, det er min verste drøm hvis jeg blir mamma. Uff. Vi bodde på toppen av en ås, og så lå jeg i barnevogna. Mamma var ute med meg i barnevogna, og altså, det er en grusvei da, ned til neste hus.
Og så etter det så det bare skråning, liksom. Mm. Det er liksom en sånn flåklippa. Jeg trodde det var liten, at vi bodde på flåklippa fjellet, for wow. Det følte sånn ut. Nei, altså hun skulle vel hente noe klesklipper eller et eller annet skit, og så hadde hun glemt å sette på bremsen på vogna, så jeg trilla jo med beina først ned. Det var bare flaks at bilen til naboen var der. Hvis ikke så hadde det kanskje gått ut over livet mitt. Altså, jeg kunne sikkert dødd, altså. Så, det så du ble tatt imot av bilen? Ja, jeg... Så det var det du på en måte brak beina av? Ja, den barnevogna kjørte da rett ned i den bilen da, med beina mine først. Så brakk jeg beina fra liksom tissen, holdt jeg på å si, helt oppe på hofta. Tvers av. Så ja, det er veldig traumatisk, du husker jeg som det var i går. Ja. Gjør ikke det. Men vi hadde en sjeferhund som het Karlsson, som fikk med seg det da. Så ja. Det var han som sa ifra til mamma. Seriøst? På ekte. Så det var jo traumatisk, og så videre så hadde jeg ikke vaginalåpning. Det er faktisk litt å skryte av, for ja, den er åpen skryte, ja. Som bare rakker nå. Hva faen? Du hadde ikke tiss? Jeg hadde tiss, men jeg hadde ikke høle. Nei, man har sex og putter i OB og litt sånn forskjellig. Tenk om ikke du hadde merket det da. Nei, så men, du ble eldre liksom, og så bare, det er noe gærent. Ja, men jeg har alltid lurt på hvordan fant mamma ut av det, fordi jeg har jo, det er jo bare det at det var en hudhinne på en måte foran, som nesten hadde grått igjen, ja. På en måte. Men det er tydeligvis mange som har det. Men jeg vet ikke hva... Hun skiftet jo bleie på deg, altså det er ikke så rart at hun så det. Nei, men altså, jeg tenker sånn... Altså, jeg tror ikke man skal sjekke det når man skifter bleier. Man har, det er jo ikke utviklet der da, enda, uansett, tror jeg. Jo, man har jo fittehull da. Åja. Ja, for det rareste... Jeg sa jo til mamma også at jeg har føflekk ved siden av rumpehullet mitt, liksom. Ja, det er jeg jo. Ja, vi er samme. Og så sa jeg det til mamma, bare sånn, du, jeg fant jo at jeg har det. Hun bare, ja, jeg vet vel det. Jeg bare sånn, æsj, hvordan faen vet du det? Ja, jeg har fødselsmerke. Rett. Så vi har blitt skyte i rumpehullet. Ja, for man har dødd, ellers har jeg dødd av diaré eller forstoppelse eller noe. Det er et eller annet. Men jeg fikk sjokk av at mamma visste, men jeg har skittet bleie på det. Jeg var sånn, å faen, ja, du har sett alt, du. Men mamma har også tatt feberen i stumpen min når jeg var et barn, ja. Ikke liksom baby. Ja. Så hun har vel sett det, for jeg husker så vidt at jeg var hos legen, og de utvidda det på en måte. Rasshølet ditt, eller? Nei, fitta. Originalåpninga. Så den er åpen nå, det går helt fint med meg. Men jeg har spjæret slimina ettertid, så det, oh, for faen, ja. Det er så mye greie med tissen min. Ah. Du må trene oftere, vet du. Ja, hvordan gjør man det? Knipeøvelse? Nei, ha sex oftere. Åja. Ja, faen sant det. Den blir jo strammere, ja. Jo mer man ligger. Det er teit altså, at man lærte før at man ble slapp i fitta hvis man hadde så mye sex. Ja. Det er jo omvendt. Ja. Shut your mouth, gutter. Det her er ekte. Ja, spesielt ekte. Da, som jeg også har hørt av Iselin Guttormsen, at hvis man har sex med samme partner masse, så blir vulvan, holdt jeg på å si, fitta vant til. Mm. Den pikken. Ja. Så den blir formet litt. Mm. Nei, så det er jo det jeg har for oppveksten min. Er det noe mer da som var morsomt med meg selv? For jeg var liten. Jeg hadde klippekort på legevakta da jeg var liten. Klippekort? Ja, så jeg var så mye på legevakta at de liksom fikk sånn klippekort etter hvert. Sånn der, det var så mye. Klippekort liksom, på en måte? Ja, et eller annet mamma sa klippekort. Jeg har aldri skjønt hva hun har ment, men sånn, jeg har alltid trynet da jeg var liten. Alt i skrubbsår, jeg har sydd i panna for jeg lekte skihopper. Det er jo litt gøy da. Jeg sto i sofaen hjemme, og pappa var skihopper før, så han var veldig interessert i å se på det på TV. Mm-hmm. Så jeg stelte meg opp i sofaen, skulle liksom gjøre det samme som de. Bøyde meg ned i knærne og sto med hendene bak ryggen. Og så stupte jeg rett ned i bordkanten. Er det sånn du fikk det? Ja, så jeg splittet her oppe i hodet. Er det det? Du fikk også få bord? Ja. Ja, men herregud, skal du slutte å være tvillinger? Jeg fikk det ved øyet av bordet. Sær? Ja. Skihopper? Ja, og så skulle vi egentlig sy, men så satsa de på liming, og så åpnet det seg igjen. Ja, for jeg tror min er limt. Ja. What the fuck? Broren min 100, da. Hva skjer da, din tært mab? Jeg ville faktisk bli skihopper da jeg var liten. Liten fun fact der også. Det var min drøm, men jeg hadde jo hoppet. Hadde du turt det? Pappa var det faktisk. Skjønner pappa har faktisk hoppet fra bakken i Lillehammer, den største. Hvor er bakken? Jeg kan ikke skryte på meg at pappa har gjort det samme, for det husker jeg ikke. Jeg kan ljugge. Ja, ljug da. Okay. Pappaen min er sterkere enn din. Ja, en annen ting. Jeg har også vært statist. I skam. Ja. Du er med et sekund. Ikke si det. Åja, du var med masse. Ah, ja, men på ekte. Jeg var så gira da, fordi
ah, herregud skam liksom. Ja. Det var første sesong, sesongavslutning, sesongen. Den julediten ja. På skolen der. Så hadde jeg egentlig en jævlig bra spot da, i folkemengden der, men hun ene venninna mi, som litt, eller hun mente, hun lavere enn meg, hun ikke det. Hun mente at vi skulle bytte plass, og hun syns. Og jeg bare, ah, men da syns jo ikke jeg, ja, men du høyere enn meg. Jeg bare, fy faen. Så det grunnen, fordi trynet hennes syns. Å, fy faen. Så jeg litt sånn sur for det enda. Ja, det skjønner jeg. Og så ser man trynet mitt en gang, når det litt blurry da. Hadde på meg sånn svart Carhartt-lue, vet du. Jeg kan se til det var på juleavslutningen. Du forstår, du har vist den til meg også flere ganger. Vi må se når jeg er om på skam. Jeg er stolt. Det skjønner jeg. Jo, en annen ting som var flaut når jeg var liten. Ja. Fun fact, jeg drev og stjerte av venninne mine. Og den verste historien, den skikkelig ille. Altså, det flaut å si. Jeg var ordentlig flau over meg selv. Jeg stjerte i butikker også. Ja. Bare sånn at dere vet det. Men jeg stjerte ikke klær eller vesker. Nei, jeg stjerte det dildale som hang på vesker og gardiner og sånt. Sånn, du vet, sånne sommerfugler som ja. Skulle ta på prøveromsgardinene. Ja. De tok jeg. Sånne nøkkelringgreier som hang på vesker. Det tok jeg på Byong på Revetal, tror jeg. Måtte jo tilbake og levere det da, for jeg hadde jo en sånn eske med stjertetting, og så fikk jeg ikke lov til å dra på messa på, i Tønsberg. Og jeg ble så sinna, det var årets happening liksom. Ja, ja, alle var der, når Plumbo spilte. Å ja, det var favoritten altså. Nei, den ene historien, den må jeg fortelle, fordi den så krise at jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Ja. Farmor, hun bor jo på Nøtterøy da, og så bor hun... et steinkast, holdt jeg på å si, på andre siden av et bittelitt jorde, mm. så var det huset til en kompis av pappa, som, jeg, altså, som hadde en datter som var 2 år eldre enn meg, og vi lekte litt sammen når vi var små. Vi var ikke bestevenner, liksom. Jeg tror ikke vi var jo bare sånn 100%, men ja. Så skulle jeg bort og sjekke om hun var hjemme, da. Det var ingen hjemme, men døra var åpen, så da tenkte jeg at her går jeg inn. Ja. Hvem gjør ikke det? Alle gjør ikke det. Å, fy faen. Åh, du... Nei, hvor gikk jeg da? Jeg gikk på rommet hennes da. Og hun var ikke hjemme. Nei, det var ingen hjemme. Jeg bare gikk inn i huset. Jeg skjønner ikke hvordan jeg, som er så jævlig redd for alt av å gjøre ting feil, har gått inn i et hus som har vært åpent, gått inn på rommet hennes, forsynt meg av det der lekehuset hennes, av svarte katter, du vet, sånn modell, bittesmå modellfigurer. Ja. Ikke modellshit, men nei, sånn... Nei. Plastfigurer. Jeg tror jeg tok en svart katt og en hvit katt. Og så var det noe juggelplastiksmykke jeg tok. Altså, det var masse. Jeg bare tok med meg. Jeg skjønner ikke hva jeg tenkte på. Gå du tilbake? Jeg tror faktisk det ligger hjemme enda. Mamma fant det da, selvfølgelig. Tatt da, fikk jo dritkjeft da, som vanlig. Og så... Det er ikke så rart. Nei. Stakkars meg fikk kjeft. Da, synes jeg har empati med meg på 10 år, eller hvor gammel var jeg? Nei, jeg tok med meg det. Jeg gikk tilbake og latet som ingenting. Jeg skjønner ikke hvordan det var mulig. Nei. Hva faen for en drittunge? Ja, jeg også har stjert av naboen til venninna mi også. Vi var over der bare for å stjerle. Vi fikk mat, og så stjerte vi masse sånn leker og sånn. Det var bare jævlig slemt. Jeg skjønner ikke hvorfor vi skulle gjøre det, men det var så spennende liksom. Ja. Men jeg skjønner ikke hvorfor vi gjorde det. Nei, etter det så har jeg ikke stjert noe på ekte. Nei. Jo, kanskje litt på ungdomsskolen så stjerte jeg prøver. På liksom parfymeriet, holdt jeg på å si. Åja, herregud. Prøvene på sånn 5 milliliter. Ja, ja. Sånn, er ikke verdt en dritt. Det var gratis sminketår da. Hva faen? Det var ikke min idé. Det har vært en stjæl der. Åh, nei, ikke stjæl. Det er slemt. Jeg tror ikke jeg har noen andre fun facts. Nei, ikke jeg heller. Jeg kan jo fortelle en obsession jeg har da. Ja. Det er jo det eneste jeg gjør nå. Spiller Nintendo Switch med... Ja, fordi backhistorie til dere som også liker Animal Crossing, som bare ble helt avhengig og satt inn i den verden der i, jeg vet ikke hvor mange måneder jeg. Jeg føler at man blir så avhengig når det er et skikkelig spill som du tenker bare på det hvis ikke du spiller det, og ja. Når du spiller det så... Du er inne i spillet, liksom. Men det er gøy. Ja, og det er lenge siden jeg følte sånn med et spill. Altså, det er Sims, som jeg elsker begge to. Ja. Og... Og så er det liksom Mario og sånt, men det er sånn, det spiller man
sammen med andre. Sammen, og så man ferdig etter det. Man tenker ikke noe på det etterpå, liksom. Nei, nå har Disney og Pixar, men det jo samme greia, tror jeg. Ja, jeg tror det. Ja, kommet med et sånn blanding av Animal Crossing, Sims og et eller annet Valley-spill, da. Som heter Dreamlight Valley. Og jeg helt avhengig. Jeg drømmer om det om natta. Hva faen? Det sånn... avslappende spill. Det ikke noe sånn stressende. Sånn, du må skyte folk på kortest tid, hvis ikke må du gjøre det på nytt. Nei, det sånn, du skal løse oppgaver og gå rundt i den verden, åpne ja, deler, liksom, lage ting, oppgradere byen. Du skal bare, det skikkelig sånn avslappende. Ja, for når jeg var innom her i går, så satt du... For jeg skulle hente noe her, så tenkte jeg sånn, jeg kan jo være litt hos Amalie og prate litt, men du satt bare på den switchen. Ja. Nesten ikke skikket opp meg en gang, så endte det med at jeg bare, ja, jeg får stikke hjem, ja da. Ja, jeg er litt iPad-kid nå da, så vi får se når det slutter, men... Men hva er aldersgrensa på spillet? Er det barnespill liksom, eller hva? Det er vel 3 år. Men på ekte, det ikke bare, det ikke sånn, det ikke direkte barnespill, nei. Liksom. Fordi det veldig mange som lager videoer av det på YouTube og alt. Altså, på min TikTok så det overalt. Åja, jeg har ikke fått opp på min TikTok, ja. Nei. Men så det det jeg har gjort. Jeg har dusjet, spist og spilt det spillet der i 2 dager i strekk, nesten. Mm-hmm. Jeg har ikke fått gjort så mye annet fornuftig. Nei. Nei. Jeg hadde bursdag siden sist. Ja, det hadde du. Ja, og da var vi innom Olivia. Ja, det var så hyggelig, og alle bestilte seg en god pastarett. Amalie fikk bestilt feil. Og fikk salat med rått kjøtt. Åh, jeg satt der, og jeg bare, for det første så var jeg sånn, jeg vet hva jeg skal ha. Ja. Det den der manzo-pasta. Ja. For den har jeg spist før, og den er god. Så da tenkte jeg, jeg visste ikke at det var flere ting som het manzo, jeg da. Nei. Og skikket litt kjapt. Og så skulle jeg si det på italiensk også, da, vet du, for å være litt voksen av meg. Og så bestilte jeg caprese, var det ikke det? Jo, det var noe sånt. Jeg husker ikke. Caprese. Er det ikke noe... Nei, hva heter det? Jeg vet ikke, det er sånn... Ja. Ja. Det er rucola, rødt kjøtt, noen pinnekjerner, og det er vel det. Fy faen! Ja, jeg trodde det var kødd, så jeg bestilte heldigvis focaccia ved siden av. Ja, heldigvis. Men jeg skjønner ikke hvordan du klarte det. Men hvorfor skjønner ikke servitøren at jeg skulle ha den andre, da? Ja. Hallo? Jeg leste tankene. Ja, men jeg spurte han på ekte sånn, kommer det focaccia med? Ja. Og han bare, nei. Vet du, Kristian, at jeg fikk ikke med meg at du hadde bestilt. Plutselig så sitter jeg og ser på retten, og så er jeg sånn, hva faen er det du spiser? Ja, herregud, det du lo, jeg ble... Ja, Camilla fikk tåre i øynene, hun grein, det er det gøyeste. Hun lo lavt, for det så jeg ikke. Nei, hun gråt, men hun ville ikke at du skulle se det, men hun satt og grein mens hun holdt det under øya, og bare, fy faen! Åh. Vi ville jo ikke le så høyt, for det er jo flaut. Ja, men det flauste er at den kostet 250 spenn eller noe. Kostet... Og den så ikke litt god ut engang. Nei. Den var ikke det. Og så dro vi på Lyko-event. Ja. Hvor vi var i Dream World. Med det der parrykken. Jeg var egentlig sånn, jeg har ikke lyst til det. Og dere var, jo herregud, det blir gøy. Jeg bare, nei. Og jeg tar bilder liksom. Ja, jeg var dritklein for det, men. Ja, for det er liksom et sånt selfie-museum eller et eller annet i Göteborg. Som da hadde tatt med seg en sånn, ja, 2% av hele museumet på Lyko. Med rekvisitter og parikk. Ja, han styla. Han så bare, nei, nei, du måste ha en kappa. Nei, men å, men du måste ha en hatt. Bare, jeg trodde vi kunne velge å vrake selv og gå inn og ta de bildene. Han bare, nei, men kan jeg få lov til å ta bildene? Og vi bare, ja, okay, greit. Bare, ok, hold glassen. Refram, og så tittet han jo og var overrasket. Og vi bare, det ble bra. Det ble bra. Å, oh, herregud, han jobbet der, for å si det sånn. Ja, han drev og gredde parrykken og tok det på style og skikkelig. Ja. Og Rebecca fikk sideskill og hun ble lugg. Hun ble, nei, sideskill. Han ble, nei. Nei, Mitchell. Hun ville ha luggen, så hun sto og bare dro den ned. Mens han egentlig hadde dratt den til siden. Men det var jo bare en rask tur innom, da. Ja, ja, men på den raske turen så fikk du videre nok Prosecco. Ja, fy faen. Det var, om alle var sånn, sist jeg var der så var det ikke noe å drikke, og nei. Det er bare cola liksom. Vi bare, ok, ja, ja, greit, så vi var forberedt på det. Men så var det jo tydeligvis åpenbar, så jeg og Rebecca gikk og drakk vi. De lærte fra sist da. Ja. Så det var bra. Men det var veldig godt. Det var bobler på bobler, altså,
de kom jo bort hvis du ja. Var tom I glasset liksom. Ja, for mitt var sånn halvtomt liksom, og hun kom bort, du trenger mer. Jeg var sånn, nei, men jeg har litt igjen. Nei, nei, du trenger mer. Fylt opp glasset mitt, jeg bare, ok. Drikkepress. Jeg bare, greit, greit. Herregud. Det ikke noe annet som har skjedd. Nei. Det egentlig ikke det. Det faktisk ikke det. Det har ikke skjedd så mye. Jeg kan si en ting jeg litt flau over da. Ja. Faktisk, som jeg også tenkte på siden vi har snakket om det en gang også. Det handler om David Mokel. Ja. Og Dans på bordet. Ja. Mm, når den først kom ut, så synes jeg det var litt gøy, for da var vi litt, hva skal jeg si, TikTok-friends. Mm. Jævlig lettis fyr. Ja, ja, herregud. Altså, fy faen, for et, hvor får han det fra, liksom? Ja. Det helt fantastisk. Jeg så, jeg blir så... Hva skal jeg si, inspirert og nysgjerrig på sånne mennesker. Ja. Og så kom den ut, og da var den jo ikke så svær som den nå, åpenbart. Nei. Og så begynte jeg med å sende hver gang jeg hørte på den sangen da, så ble det bare hver gang, og først var det bra respons, og så var det sånn, ja, ja. Du gjør det hver gang, ja. Og så bare blir det, jeg har ikke hemninger når jeg blir full, så jeg bare Nei. Tenker, det må jeg gjøre, fordi for meg det morsomt sånn, hver gang jeg kommer på å sende samme videoen, liksom. Ja, men så var det en periode man hørte veldig mye på den. Ja. Hvor det kom veldig ofte videoer, og så det ikke, til slutt så filmet ikke du deg selv, du filmet vennene dine, sånn meg og sånn stod danset og sang. Jeg filmet bare alt, ja. Ja. Og så ble jeg jo flau da nett på hver gang, så var jeg sånn, herregud, han har ikke sett den engang, så først fyr han vet hva det uansett sånn, står jeg her og... A fangirl, liksom. Men det jo ikke så ille, det jo bare gøy. Ja, men jeg blir flau da, fordi altså, jeg synes at han så morsom at jeg har så mye respekt for han ja. Som menneske, at jeg blir så flau når, hva skal jeg si, jeg føler at jeg driter meg ut. Ja. Men jeg har sluttet med det nå, fordi jeg sa, nei, nå skal jeg på ekte slutte, liksom. Han bare, nei, det går fint, bla bla bla. Jeg bare, nei, jeg plagsom. Han bare, ja. Jeg bare, yes. Jeg tar, ja... Jeg melder av. Ja. Kompanirekrutt Olsen. Åh, Gud. Ja, men det jo ikke så ille. Nei, ikke noe mer, for nå det ikke noe mer. Nei, nå blir den ikke spilt noe mer lenger. Nei, aldri. Nei, men på ekte, jeg har ikke hørt den på lenge. Nei, ikke heller. Men den har jo fortsatt på toppen enda. Ja. Syk sang. Syk gruppe, altså. Syk sang. Sykt boyband. Ja. Wow. Wow. Great. Nei, det var det. Det var mine synder for hele helga. Ja. Ja, apropos det, kan vi ta med faktisk. For den episoden, jeg har ikke hørt den episoden på kontoret eller noe, den på båten. Men Nei. Jeg har bare sett masse edits ja. Av David som lei seg. Ja. Og Oscar stegg med han. Ja. Jeg skjønner ikke, har du fått med det? Jeg så litt av den I går, men det var ikke noe... Jeg tror kødd. Det bare kødd. Det ja, bare klippet at det ser skikkelig ille ut, men det egentlig ikke det. Men David jo skuespiller. Ja, men det så skikkelig trist ut, fordi jeg så det, og det fikk jo meg til å gå inn og trykke opp for å se hva det var, men det var ikke så ille. Men han kjefter jo, men de kjefter mye på hverandre. Gutta, vet du, det testet. Ja, gutta kødder. Her det bare østrogen. Ja. Østrogen. Yes. Mens det testo borte der. Ah, nei, I en verden med så mye testo, så det deilig å få noe... Dameprat? Ja, noe dameprat og noe pupper og fitte I monitor. Under klærne da, så klart. Ja. Klær over. Driver vi ikke med porno? Vi ikke... Pornosjerner? Dei. Dei? Jeg mistet meg selv akkurat nå, beklager. Jeg falt inn I et annet univers. Performer, det var det jeg skulle si. Det den kaller seg, vet du. Åja. Mm. Nei, jeg tror avslutte? Ja, jeg tror vi skal avslutte ja. Det ikke så mye mer ikke så mye som har skjedd tull. Men husk at episoden ligger også på YouTube hvis du hører på den her på Spotify hvis du vil se noen ganger så klipper vi inn bilder og sånt fra det vi snakker om og litt sånn forskjellig og hvis du hører den på YouTube så må du høre den på Spotify og så Gjerne rate den på Spotify gi en vurdering Fordi det hjelper meg Og det det Nei. Det hjelper meg Nei, men det, hvis det hjelper meg Så hjelper det jo podden også da, på en måte. Ja. Og så blir det bra, og så blir det flott Og så omfølger det hei mm. Og så vil jeg takke for at vi har vært på
Spotify førsteplass, men vet ikke, jeg har ikke noe peiling på disse topplisten på Spotify, så jeg vet ikke hvor riktig Nei. Det eller noen ting, men det hvert fall, det viser hvert fall at mange hører på. Ja, og det gøy. Så det jeg fornøyd med, så tusen takk, så kan vi tullebrate videre neste tirsdag da, vet du. Ja, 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 ja. Ha det på badet! Ha det på badet! Gamle make sjokolade. Gamle make sjokolade. Sjokolade. Du skal få en sjokolade, kære.